Mange alternativtilbud har stor suksess på tross av at de mangler dokumentasjon og at prisen er høy. Så hvor vanskelig er det egentlig å lykkes med en alternativbehandling? Og hvordan påvirker penger opplevelsen av den? Camilla, har du noe erfaring som alternativbehandler? Nei, det har jeg ikke. Nei, men du har fått en hvit frakk? Ja, det har jeg fått. Ja, så bra. Jeg har gjort klar en behandling og noen pasienter, så du kan egentlig bare sette i gang. Ja. Halvparten av de som kommer gjør det frivillig for å teste en ny alternativ behandling, mens den andre halvparten får 400 kroner av oss. Så blir det spennende å se hvem som er mest fornøyd etterpå. Hei, der var du. Vi har invitert 6 stykker som har plager i rygg eller nakke. De vurderer smerte, stivhet og stress før behandlingen, så vi kan se om det har blitt noen bedring etterpå. Og behandlingen den har jeg utviklet helt selv. Det tok meg en liten halvtime, og det du trenger er loff og te. Grønn te da, selvfølgelig. Voilà! Et stykk alternativ behandling. Det er en ny blanding som har kommet fra kinesisk medisin, faktisk. Fra gressplanten triticum, som er fermentert og senere varmebehandlet for å fremme egenskapene til denne gressplanten. Så skal jeg bare påføre det her i området hvor du er mest stiv, så skal du få ligge med det en 15 minutters tid. Etter at pasientene har ligget med loffen på ryggen i 15 minutter, tar vi av behandlingen og spør hva de synes nå. Det var en temperaturforandring som skjedde, for kremen var veldig varm. Og så du kjente at den begynte å lindre, og du kjente at den virket inn på kroppen. Da. Så jeg ble mer avslappet. Jeg har jo bare prøvd vennlig massasje. Og jeg vil jo si at hun har jo mye mer peiling, hun som drev med denne kremen. Da. Så det var jo virket mer profesjonelt. Jeg skjønner at folk betaler for det. Før jeg kom hit, så hadde jeg vondt i nakken. Jeg var stiv med denne kremen. Så hjalp det faktisk. Jeg har blitt mindre stiv. Jeg synes denne behandlingen her var vanvittig god. Den var skikkelig avslappende og sånn. Jeg ville anbefalt denne behandlingen videre til både venner og familie. Jeg vil egentlig si at gå til en fysioterapeut og få vanlig behandling da, er mye bedre enn det jeg opplevde nå. Det er det. Da jobber de mer med kroppen. Jeg hadde ikke betalt for den behandlingen der i det hele tatt. Dette er ubehaget pasientene våre hadde da de kom. Gruppen som fikk betalt for å komme, rapporterte tydelig forbedring etter å ha blitt behandlet med litt våt loff. Men hva med de som stilte gratis? For dem var guffa enda mer potent. Både stress, stivhet og smerte ble betraktelig redusert. Nå kan jeg anbefale dette videre til venner, fordi nå har jeg faktisk prøvd det. Og det anbefales. Jan Ole Hesselberg er psykolog. Han vet mer enn de fleste om menneskelig atferd og hvorfor hjernen vår ofte gjør irrasjonelle valg. Ja, Jan Ole, hva tenker du om det her? Ja, det første jeg tenker er jo at behandlingen din er helt fantastisk. Det må jo være en god business i det. Du får lave kostnader og veldig fornøyde kunder. Det tyder i hvert fall på at det ikke er vanskelig å finne på en alternativ behandling som slår an. Men hvorfor tror du dette fungerer så bra? Nei, dette er jo helt som forventet. Det er en placeboeffekt som man får ved alle behandlinger. Men jeg er litt interessert i forskjellen mellom de to gruppene. For de som fikk betalt er jo for så vidt fornøyd, men de som fikk dette gratis er mye mer fornøyd. Ja, og det er et resultat av det morsomste psykologiske fenomenet jeg vet om. Det heter kognitiv dissonans. Det handler bare om at hjernen vår automatisk prøver å rettferdiggjøre våre egne handlinger, eller i dette tilfellet den tiden som deltakerne har investert. De som fikk 400 kroner, de har allerede fått en avkastning på sin investerte tid, mens de som gjorde det gratis, de må på en eller annen måte rettferdiggjøre det overfor seg selv, og tenker at det er fordi behandlingen funker. Ok, men gjelder dette bare enkelte behandlinger? Nei, det gjelder ikke bare behandlinger, det gjelder alle situasjoner, og det skjer oss hele tiden.
Hvis du for eksempel har kjøpt en bil, så blir det fort viktig for deg å rettferdiggjøre hvorfor du har brukt så mye penger på den bilen. Det som er viktig å huske at vårt lille eksperiment sier ingenting om alternativ behandling funker eller ikke. Men det viser med all tydelighet at en behandling kan være både populær og selge godt, uten at den har noe effekt.